sjørøverkapteinen, den gamle sjøulken på admiral Benbow. Ettersom godseier Trelawney, dr. Livesey og de andre har bedt meg fortelle alt som angår øya med sjørøverskatten, uten å fortie noe unntatt øyas beliggenhet, så tar jeg min penn i det nådens år 1700 og går tilbake til den tid da min far var innehaver av vertshuset admiral Benbow, og den solbrente gamle sjømann med sabelhogget tok herberget under vår tak. Jeg minnes ham som om det var i går, som han kom ryggen i henne mot vertshusdøra, en svær, sterk, tungbygd mann med et ansikt så brun som en nøtt. Den bekkete hårpisken falt nedover den slitte blå trøya hans. Hendene var fulle av skrammer og arr og med svarte, halvt avrevne negler. Arr etter sabelhogget skar seg nedover det ene kinnet, blåhvitt og skittent. Jeg husker at han så seg om i vika, som om han tok et overblikk, at han plystret for seg selv da han var ferdig med dette, og satte i med den gamle sjømannsvisen jeg siden så ofte hørte ham synge. 15 mann oppå dødmanns kiste, o hei, o hå, og en flaske med rom. Han sang med en tynn, høy, gammel stemme. Man kunne høre den var vant til å brukes ved gangspillet, og vant til å overdøves av det. Så banket han på døra og forlangte et glass rom. Da han fikk romen, smakte han på den som en kjenner, og drakk glasset langsomt ut, mens han hele tiden så seg om på de bare bergene rundt om og opp på skiltet over døra. «Det er ikke så verst her», sa han endelig. «Det må ligge godt til for utskjenking. Mange folk her, kamerat.» Min far svarte at dessverre kom det ikke så mange folk. «Godt», sa han. «Så er det desto bedre køyeplass for meg.» «Hei du», ropte han til en som kjørte dragkjæra. «Legg opp her, langskips og losskista.» «Jeg tenker å bli her en stund», la han til. «Jeg er en enkel og likefram mann. Rom og litt flesk og egg, mer forlanger jeg ikke, foruten berget der oppe til å stå og holde utkikk etter skipene på. Hva de skal kalle meg? Å, de kan kalle meg kapten. Oho, jeg ser hva som er i veien. Se her.» Og dermed kastet han 3-4 gullmynter på disken. «Si fra når jeg har gjort ende på det der», tilføyde han så kry som en kommandant. Enda så slitte som hans klær var, og så grov han var av vesen og tale, så han likevel ikke ut som en mann som hadde seilt frem om masten. Han så snarere ut som en kapten eller skipper, en kar som var vant til å lystre eller slå til. Mannen som kjørte kista hans fortalte oss at han var kommet med diligensen til kong George dagen før, og han hadde spurt om hva slags vertshus det var langs kysten. Så hadde han vel hørt at vårt lå ensomt og hadde gått stell. Derfor valgte han det. Det var alt vi fikk vite om gjesten vår. Han var en meget fåmælt mann. Hele dagen drev han ned i fjæra eller utover knausene med sin messingkikkert i hånden. Hele kvelden satt han inne i stua borte ved ilden og drakk rom og vann. Blandingen var dyktig sterk. For det meste svarte han ikke når noen snakket til ham. Han bare så opp, brått og kvast, og blåste gjennom nesen som en tåkelur. Og alle som hadde sin gang i huset lærte ham snart å la ham være i fred. Hver gang når han kom tilbake fra sine turer, spurte ham om det var kommet noen sjømann forbi. Først trodde vi det var fordi han saknet selskap og kamerater, men etter hvert skjønte vi nok at han ville unngå sjøfolk. Når det av og til kom en sjømann innom admiral Benbow, sto gamlingen og kikket inn på ham mellom gardinene for døra, før han gikk inn i stua, og det var alltid sikkert at han holdt seg så stille som en mus når det var en slik til stede.